Sparkvarlaget CSK, sentralen i Spartivni Klub Army, slo både Dynamo og Herning 13-0, mens Vålerengen hadde også to seire, 12-3 over Herning og 3-2 over Dynamo. Men det var vel ingen tvil om hvem som var favoritter i denne siste kampen i Europacupen. Men det var Vålerengen i hvite overdeler som hadde den første sjansen da Petter Thoresen etter bare 20 sekunder var igjennom, men ikke greide å overliste Belosjeikin. Ja, det var virkelig stemning i et fullsatt Jordal Amfi, det vil si ca. 6000 tilskuere, for Vålerengen spilte faktisk jevnt med CSKA i hele første periode. Og Jim Martinsen storspilt i gol. Han holdt like godt nullen i første periode, og 3/4 av det sovjetiske landskapet. En kjempetabbe i hvitt forsvaret var årsak til CSKAs første scoring. De er helt i begynnelsen av annen periode. Petter Thoresen ned i rundvante, og så sleiver han til Igor Larionov, som ikke lar seg be to ganger, 1-0 etter bare 54 sekunder. Sovjetrusserne fikk ingenting gratis i denne kampen, og etter hvert tok de motstanderne 100% alvorlig, for de prøvde virkelig. Se bare på denne pasningen fra Subko til Vasiljev, alene med Jim Martinsen, men Jimmeren redder igjen. I powerplay brukte CSKA hele superfemmeren, inklusive bekkene Kasatonov og Fetisov. Snedde 15 minutter nå, vi tar en mann utvist. Kasatonov skyter. Larionov styrer inn, 2-0 etter 14.48. Nå virket det som om CSKA koblet inn et høyere gir, samtidig som, naturlig nok, VIF-spillerne begynte å merke tempo. Med så mange stjerner på laget kunne nesten ikke sovjetrusserne annet enn å vinne denne kampen. 15,5 minutter nå. Makarov til Fetisov, tilbake til Makarov, og det er 3-0 etter 15.27. Ja, Petter Thoresen, hvordan har det vært å spille ut på her i to perioder? Det er litt mer slitsomt enn vanlig, det er helt sikkert. Men du kan vel ikke være misfornøyd med gutta dine i dag? Nei, helt klart. Vi gjør en knall match. Det er synd at jeg gjorde den feilen første gold, men vi blir slitne, og da slutter huet å fungere. Nei, vi hadde bestemt oss for å spille vårt spill, og det har vi gjort helt til nå. Altså, men det er bare at nå er det ikke mer i beina, så nå må vi sette deg med fjerde rekke nå, så vi ser hvordan det går. Så får vi prøve å avlaste så godt vi kan. Men Imaren fortsetter å storspille. Ja, han har ligget i dusjen nå hele tiden. Jeg er sikker på han hadde 150 puls etter 5 minutter der inne. Han er helt nedkjørt. Ну, я могу сказать, по двум периодам мне очень понравилась норвежская команда. Они хорошо играли. Да, очень собрано, очень дисциплинировано и очень азартно. Og det var ingen dårlig attest fra en av verdens mest kjente hockeytrenere. 5 minutter ut i siste periode kom CSKAs fjerde scoring. Kravtsjuk til Kamensky, nummer 26, også han landslagsspiller, og et knallende skudd, 4-0 etter 4-5-5. Vålerengen hadde også i siste periode sine sjanser. Etter 9,5 minutter fikk CSKA en spiller utvist, og nordmennene presset. Geir Hoff. Flott gjennompasning til Petter Thoresen om millimeter fra scoring. Men la det være helt klart. Sovjetrusserne hadde et meget klart overtak i kampen, selv om unge Stig Johansen pynter seg fint igjennom her. Og det var storstjernene til CSKA som dominerte i kveld. Se på den detaljen til Makarov ut til Fetisov, og så styrer Makarov i den opp inn et taket. Det er 5-0 etter 14-25. Og 5-0 ble også sluttresultatet. Dermed gikk CSKA gjennom turneringen uten å slippe inn et eneste mål.